velkommen til dette ferskvareseminar om likestillingsutfordringer for gutter og menn i Norge i dag. Vi dessverre litt forsinket i dag, grunnet tekniske problemer, men nå vi her, og bedre sent enn aldri, tenker vi da. Jeg heter Danell Hammer, og jeg rådgiver her hos Reform. Disse ferskvareseminarene noe som vi prøver å ha månedlig, hvor vi tar opp ny kunnskap og ny informasjon om gutter og menns situasjon i Norge og internasjonalt. Og i dag så skal vi snakke om likestillingsutfordringer, spesielt da for barn og for gutter, og i barnehagelærerutdanningen. Vi har to innledere i dag. Den første ut Omar Ashraf, som skal snakke om Ung i dag-utredningen. Og etterpå så får vi en videosending fra Ida Sivertsen, som skal snakke om likestillingsutfordringer og kjønn i barnehagelærerutdanningen. Underveis i sendingen så det åpent for å stille spørsmål. Det kan dere gjøre i feeden under, og så samler vi de opp og stiller de på slutten av hver presentasjon. Aller først vil jeg ønske velkommen til deg, Omar. Tusen takk for invitasjonen. Ja. Du spesialrådgiver hos Oslo Universitetssykehus, og du jobber med kommunikasjon. Ja. Ja. Du har jo vært med i det som heter Ung i dag-utvalget, ja, som leverte sin rapport om likestillingsutfordringer for barn og unge i fjor. Ja. Ja. Vil du fortelle bitte litt grann kort om hvorfor du satt i det utvalget? Ja, når jeg ble invitert inn, så jobbet jeg også som kommunikasjonsrådgiver for likestillings- og diskrimineringsombudet. Og jobbet samtidig med en antologi, en bok i regi av Minotenk, minoritetspolitisk tenketank. Boken het da Skjære bror, og den tok for seg likestillingsperspektivet, eller likestillingsdebatten i et minoritetsmannsperspektiv. Så jeg var jo da minoritetsmannsstemmen inn i dette utvalget, og det var jo primært da de temaene som omfattes av dette, som var min rolle inn i utvalgets arbeid da. Ja. Ja, men det kjempefint. Jeg bare sier vær så god til deg, Omar. Jo, takk for det. Det jo utrolig vanskelig å innsnevre et tema som så omfattende, sammensatt og kompleks på en så kort tid, men jeg har nå gjort et forsøk på å tegne et helhetlig bilde her. For å forstå oss på gutter og unge menns likestillingsutfordringer, så tenker jeg at det viktig å forstå seg på hvordan vi blir sosialisert inn i rigide rammer for oss å kunne uttrykke oss selv, og for å kunne være, rett og slett. Vi skal holde oss til de formative årene og livet som ungdom i min gjennomgang. Altså allerede på sykehuset så blir vi jo skjønnet, vi blir delt inn i fargekoder, og så starter det, ikke sant? Gutteklær, jenteklær, rosa, blå, bil og dukke. Vi sosialiseres og vi behandles forskjellig basert på skjønn. Og vi blir altså ytterligere skjønnet og begrenset. Det jo godt dokumentert at både jenter og gutter de blir møtt forskjellig, også i barnehagen. De ansatte møter gutter og jenter ulikt, basert på barnas kjønn, rett og slett. Og dette påvirker da både kontakten mellom de ansatte og barna, men også da trivsel og språkutvikling. Det er derfor viktig da, at arbeidet med likestilling og normkritisk pedagogikk det begynner allerede i barnehagen. Og så tenker jeg at det vanskelig å hevde at gutters identitetsbehov det er vanlig å hevde at gutters identitetsbehov det er noe mer rettet mot hierarki, dominans, makt. Eksempler på dette å være sterk, flink i aktiviteter, eller idrett, ha høy status i venneflokken. Og så tenker jeg også at gutter oppfordres i større grad til å være seksuelt søkende. Utifra de samme faktorene det også forskjellig hvordan gutter og jenter blir møtt på deres følelser. Sårbare følelser som frykt, skam,
skyld og tristhet synes å være mindre akseptert hos gutter enn hos jenter. Dette er jo da forskningsfunn som forteller oss dette. Gutter oppfordres også oftere enn jenter til å være tøffe, manne seg opp, ta seg sammen og ikke vise da svakhet eller sårbarhet. Og aggresjon og sinne, det er noe mer akseptert hos gutter. Og dermed har altså, noe av dette ligger også føringer da for at gutter har en større risiko for utagerende og eksternaliserende symptomer som voksen. Altså utagering, sinneproblemer, aggressiv atferd, rusmisbruk, vold og kriminalitet. Og det ser vi også når vi ser at menn er overrepresentert i rusomsorgen, fengsler og i voldsstatistikken. Gutter gjør det også dårligere på skolen enn jenter. Og det store spørsmålet da, det er jo om menn av natur er mer utsatt for å havne utenfor, eller om det er noe galt med måten vi begrenser, instruerer og forventer av unge menn på. Er gutter mindre intelligente, eller er skolesystemet ikke åpen for nye måter å drive opplæring på, som tar rett og slett høyde for individuelle forskjeller? Denne forskjellige sosialiseringen er jo også med på å begrense våre karrieremuligheter og studiemuligheter. Det ser ut til at på mange måter så er guttene de som begrenses mest med tanke på å krysse over i jentedominerte aktiviteter og yrker. Og så har da som nevnt gutter høyere frafall i videregående og er da underrepresentert i høyere utdanning. Og så har da jenter vært sånn et prioritert tiltak da, det å øke jenteandelen i guttedominerte fag. Det har vært et prioritert tiltak i mange tiår. Utvalget, Unge Dag-utvalget, de kom jo fram til, eller mente jo at mange av de tiltakene som rettes mot jenter er viktige om å bestå, men det er liksom på høy tid at vi nå begynner å fokusere på en ordentlig innsats mot guttene. Det er derfor spesielt viktig å sørge for eksempel at kjønn og kjønnsstereotypier ikke er til hinder for like muligheter i institusjoner som nettopp skole. Tiltak som implementeres i opplæringssektoren når dessuten alle barn og unge, så utvalget anbefaler en særlig innsats rettet mot denne sektoren, både gjennom en langsiktig satsning og planmessig arbeid, men også gjennom en rekke enkelttiltak. Utvalgets viktigste anbefaling det er å opprette et likestillingssekretariat i Utdanningsdirektoratet, som skal sørge for en helhetlig, målrettet og planmessig arbeid da, med likestilling i hele sektoren. Og samt da et kompetanseløft om likestilling og normkritikk rettet mot barnehager og skoler. Det utvalget foreslår et omfattende kompetanseløft som da retter seg mot ledere, rådgivere, lærere, pedagoger og andre ansatte som jobber i barnehage og skole. Vi etterlyser også da kjønns- og likestillingsperspektivet i lærerutdanningen og i læremidler i grunnskolen. Og så vet dere kanskje at det er et eget fag som heter utdanningsvalg på ungdomstrinnet i Norge, og utvalget tenker at det faget kan være en måte å det kan bidra til å utvide da gutter og jenters handlingsrom og styrke da bevisstheten omkring utdanningsvalg. Og så spørs det om dette skjer i virkeligheten. En evaluering av faget viser at det er knyttet stor usikkerhet til fagets nytteverdi. Så utvalget mener da at utdanningssektoren må utnytte faget på en bedre måte. Og så har vi også da etterlyst en portal som profilerer personer som har valgt utradisjonelt, altså vi har også etterlyst likestillingsstipendiater, yrkespraksis innen utradisjonelle kjønnsyrker gjennom kommunene eller kommunale tiltak. Og i tillegg en rekke tiltak som går på representasjon innen utdanningsinstanser og utvalg. Og så mener utvalget at det trengs tiltak for å få gutter til å velge å gjennomføre utdanninger innen helse- og omsorgssektoren. Og der også tenker man at satsningen bør også inneholde da kampanjer, rollemodellordning, konferanser og nettverk med oppfølging underveis i studien, og myndighetene kan for eksempel da bygge på erfaringer som allerede eksisterende prosjekter, jenter og teknologi, ADA-prosjektet, eller prosjekter for gutter slik som OLE-prosjektet og guttedagen ved NTNU. Litt på medier også. Utvalget mener at myndighetene må ta et større ansvar for at medietilbudet til barn og unge er mangfoldig i form av at det formidles ulike måter å være gutt og jente på.
Tilbudet må også synliggjøre kjønns- og seksualitetsmangfold og kjønn sett i relasjon til ulike minoritetsbakgrunner. Utvalget har da bedt myndighetene om å opprette en egen tilskuddsordning for aktører som vil lage da medieproduksjoner som utfordrer kjønnsstereotypier innen film, TV, barne- og TV-produksjoner. Og tanken er da at tilskuddsordningen kan for eksempel da forvaltes av Norsk Filminstitutt. Vi vet også en del om spill og en del sterke kjønnsstereotypier som kommer gjennom spill, og gutter spiller spill mer enn jenter, rett og slett. Og der er det også da foreslått at man jobber med forskriften om tilskudd til audiovisuell produksjon og de statlige tilskuddsordningene som da forvaltes av Norsk Filminstitutt, at det stilles krav til kjønnsbalanse og representasjon når det kommer til innholdet i spillene og hvem som mottar disse tilskuddene. Siste biten er, vi vet at gutter bruker skolehelsetjenesten mindre enn jenter, og utvalget anbefaler da at myndighetene foretar en utredning om hvordan skolehelsetjenesten fungerer lokalt. En helhetlig utredning rett og slett av skolehelsetjenesten i et kjønnsperspektiv. Det er en del, det er mye strukturelt, disse tiltakene fra utvalget, og det er veldig mange tiltak som går på tidlig livsløpet, som vi tenker kan være med på å bryte ned et trangt handlingsrom for gutter og menn gjennom hele livsløpet. Kort over til denne antologien jeg snakket om. Nå skal vi liksom grave oss enda lenger ned i en minoritet blant gutter, eller ja, minoriteten blant gutter og minoritetsmenn. Kjære bror er jo da en bok som er en antologi som består av 21 forskjellige forfattere som tar opp likestillingsutfordringer som unge gutter med minoritetsbakgrunn møter på. Og en av aspektene som vi tar opp i Kjære bror, det er jo at guttene utsettes også for vold i nære relasjoner, ekteskapsforventninger, tvangsekteskap, kulturhabilitering og såkalte hjemreiser. Tyngende æres- og skamkultur, innetider, og så videre. Så de kan pålegges også til type ansvar som de ikke ønsker å ta, eller klarer å ta, det som å passe på sine egne søstre. Og så finnes det så klart disse samme forventningene som jeg er inne på, altså de skal være den mannen som er forventet, at de skal være, ikke sant, tøff, tykkhudet, og jeg tenker da at mannsrollen er kanskje liksom enda trangere i miljøer hvor patriarkiet står veldig, veldig sterkt. Dette har vi jo egentlig visst i årevis i Norge, og det jeg tenker Kjære bror har gjort, det har vært en pådriver i debatten, altså det å få den til å bevege seg framover, og at aktører på feltet og i offentligheten endelig nå begynner også å inkludere minoritetsmannen inn i arbeidet mot for eksempel negativ sosial kontroll, tvangsekteskap, og så videre. Og hvorfor er egentlig da dette her viktig å påpeke hvis dette her allerede skjer? Jeg tror jo egentlig fordi at vi har fått på en måte litt sånn en polarisert offentlig diskurs eller en offentlig forståelse av minoritetsjenter og minoritetsgutter, hvor da minoritetskvinnene blir gjerne polarisert eller redusert til å være undertrykte, mens mennene der er da undertrykkerne. Og så er det hele i virkeligheten mye mer komplekst, mer nyansert, mer sammensatt. Og vår bok, den er jo delvis inspirert av Monica Rosten sin forskning, som går på nettopp oppvekst og ungdomskultur, integrering og mangfold samt vold i nære relasjoner. Hun har da tidligere arbeidet i Osloskolen og med ungdomsarbeid i Biddel Alna. Og så sier da Rosten, hun sier at på 2000-tallet begynte temaer som kjønnslemlestelse, tvangsekteskap og æresrelatert vold å bli diskutert i offentligheten, både i skolen og i det forebyggende ungdomsarbeidet. Her var det jentenes behov for frigjøring som var da gjenstand for oppmerksomhet, mens gutta snarere ble sett på som en del av problemet. Og da begynte da velferdsapparatet å fungere etter disse rigide forståelsene av hvem de var i møte med. Gutta fikk liksom tilbud om å
altså idrettstilbud, konfliktmegling, og så sier da Monica Rosten at guttene skulle på en måte jekkes ned, mens jentene skulle løftes opp. Og jeg tenker at det er veldig sært, spesielt når vi vet at forskningen den viser jo at minoritetsmenn de diskrimineres jo på grunn av sin etniske bakgrunn i større grad enn minoritetskvinner i utdanningsinstitusjoner, i boligmarkedet, i utelivs, eller på, i ute på byen, holdt jeg på å si, eller gjennom utelivsdiskrimineringen. Så guttene er jo ofte de som dobbeltdiskrimineres, og samtidig så vet vi at det er minoritetsguttene som er de som har høyest frafall på videregående. De er egentlig dermed rett og slett mest utsatt for utenforskap i vårt samfunn. Og dette er jo stereotypier som vi er blitt matet med i lang tid, gjennom både filmer, gjennom medieoverslag, medieoppslag. Ja, vi har hatt filmer som liksom på en måte glorifiserer dette å tilhøre et gjengmiljø. Og dette er da rollemodellene vi på en måte løfter fram for våre minoritetsmenn. Og samtidig så vet vi også at du har et lag her som går på rett og slett innvandringsfientlig retorikk, som går på å utnytte enkelthendelser for å tegne opp en generalisering. Gjerne med et motiv om å ha restriktiv innvandringspolitikk, eller hva enn det måtte være. Og vi ser jo det for eksempel gjennom Köln-overgrepene, som fant sted i Köln, Tyskland, gjennom hashtag MeToo-perioden, hvor angiveligvis en rekke med menn hadde overgrepet seg på kvinner på nyttårsaften i Köln. Samtidig så har vi da hatt en lang opprydding i norsk offentlighet når det kommer til majoritetsmenn, som også har blitt avslørt gjennom alt som har rullet opp etter MeToo. Men måten disse to gruppene blir behandlet på er gjerne veldig forskjellig. Men majoritetsmenn blir gjerne behandlet veldig individualistisk, mens majoritetsmenn de blir gjerne behandlet veldig kollektivistisk, som en større gruppe, som representanter for en større gruppe. Her er jo da, jeg må bare vise det bildet her, for det er jo liksom flyktningmenn som penetrerer Europas uskyld, da, ikke sant? Ja, og dette er jo en fortelling da om den farlige innvandrermannen. Den er egentlig ikke noe ny i norsk sammenheng. Dette er jo et medieoppslag som er ganske hårreisende, for hva har egentlig den afrikanske bakgrunnen her å gjøre? Og så har vi også hatt da politikere som har hatt veldig generaliserende overskrifter og uttalelser om minoritetsmannen, ikke sant? Og det stilles tåpelige krav og tåpelige forventninger som minoritetsmannen, som en kollektiv gruppe. Og hvorfor er det viktig å snakke om? Jo, dette er med på å bidra til en kollektiv stigmatisering. Dette er med å bidra til hvordan vi ser på minoritetsmenn som en større gruppe. Og så er virkeligheten noe helt annet, ikke sant? Fordi en rapport fra SSB den viser at 36% av innvandrere og deres barn lever i fattigdom i Norge. Nærmere 4 av 10 barn, 10 innvandrerbarn, vokser opp i fattigdom. Ja, ikke sant? Få driver med organiserte aktiviteter, og dermed så er ungdomskriminaliteten høy. Så vi kan liksom ikke ignorere at mange unge menn de vokser opp i fattigdom, og de søker seg til penger og makt. Og salg av dop og tilgang til enkle penger, det kan være egentlig fristende hvis samfunnet allerede er med på å stigmatisere deg, og du ikke føler en tilhørighet til det. Ja, og jeg tenker også at en sånn sterk tilhørighet til, hva skal man si, et giftig maskulint miljø, gjør også at veien tilbake til skolebenken, utdanning og det å tilhøre samfunnet, det blir alt for langt unna. Så ja, retorikken til rikspolitikere og mediene, det påvirker oss alle. Det påvirker de som jobber i velferdsapparatet, det påvirker politiet, det påvirker de av oss som jobber i NAV, i barnevernet og egentlig alle andre instanser. Et banalt eksempel kanskje for noen, men jeg tenker at det er veldig treffende. Vi hadde Pegida-lederen Max Hermansen, som var en lærer og var i møte med minoritetsungdom hver dag.
og hadde med seg sine holdninger på jobb. Og jeg tror for så vidt ikke at Max Hermansen var den eneste. Jeg tror at rasisme et fenomen som finnes i det norske samfunnet. I hvilken grad kan vi gjerne diskutere, men det noe helt annet sak. Men jeg tror i hvert fall at veldig mange i, eller ikke veldig mange, noen i det norske velferdsapparatet faktisk farget av disse stereotypiene og dermed også fordommene. Og det ser vi kommer til uttrykk, ikke sant? Når gutter blir ransakt av politiet midt i en McDonald's-restaurant, mens andre sitter og så nyter en burger og pomfrien sin, uten at de faktisk har gjort noe gærlig, ikke sant? Også kjent som raseprofilering. Ja, veldig, jeg vet at jeg har litt dårlig med tid, så nå skal jeg prøve å rushe meg litt videre her. Så er spørsmålet, er dette et kulturproblem, det disse mennene har? Jeg tenker jo, nei, dette er ikke et kulturproblem. Vi vet også at former for negativ sosial kontroll, tvang, skam og ære er også noe som dukker opp, eller er til stadighet et tema, også blant majoritetssamfunnet. Ja, så vi har noen eksempler her, ikke sant? 600 thailandske kvinner gifter seg med norske menn, men mange av kvinnene dumpes og ender som prostituerte på massasjeinstitutter. Vi har deling av nakenbilder, som en utbredt kultur, ikke på Oslo Øst, for å si det sånn. Ja, og så vet vi også, ja. Så det liksom, det en skjevhet i hvordan vi ser majoritetsmenn og minoritetsmenn, da, ikke sant? Og så spørsmålet, hvordan sørger vi for inkludering av disse guttene? Ja, hva gjør vi for å få dem med? Og jeg tenker da at inkluderingstiltak, det også likestillingstiltak. Jeg kunne ha utdypet dette så utrolig mye mer, jeg må bare få sagt det, men ja, tiden knapp. Men jeg tenker, vi må bekjempe utenforskapet av gutter og unge menn, særskilt minoriteter, for å kunne oppnå fullverdig likestilling. Derfor så må vi også fokusere på blant annet temaer som etnisk profilering i politiet, antirasistisk kunnskap i lærerutdanningen og mangfoldskompetanse i offentlige institusjoner. Bevilge mer penger til fritidsklubber og tiltak som viser unge menn at det mange måter å være mann på. Vi trenger også flere hjelpetilbud med lav terskel som når frem til guttene, ikke bare jentene. Politiske tiltak og holdningsendrende arbeid med spesielt fokus på kjønnsroller og seksualundervisning, ikke bare rettet mot ungdom, men også mot minoritetsforeldre. Og så tenker jeg også generelt likestillingsarbeid innad i tros- og livssynssamfunnet viktig. Jeg tror jeg gir meg der. Ja, takk for meg. Tusen takk til deg, Omar. Det var en utrolig spennende presentasjon. Vi har fått inn noen spørsmål på feeden, og så har jeg også noen spørsmål som jeg vil stille. Bare, jeg tenker bare å begynne med deg, hvis det greit for deg. Mm. Det en som lurer her på om hvorfor det ofte, altså, hva tenker du da? Om at det ofte virker som at når gutter og menn kommer dårlig ut, så er det på en måte deres egen skyld, men at når jenter og kvinner kommer dårlig ut, så tenker vi at det handler om omgivelsene og om samfunnet og sånt. Ja, det er samfunnets problem når jentene kommer, eller det er samfunnet som har sviktet dem. Ja, som man sier, jenter har problemer, gutter problemer. Hva tenker du om det? Og det er jeg tror det er veldig komplekst og sammensatt svar på det, men jeg tror det er litt det jeg inne på også. Det er jo også litt som hvilken forventninger har vi som et samlet samfunn til gutter og menn som gjerne blir oppdratt til å være veldig selvstendige, selvgående, veldig individualistiske i sin atferd. Og når de da ikke lykkes, så er det så mye lettere å si at det er noe galt med han, i stedet for at det er storsamfunnet som har sviktet. Og det ser vi også i de temaene som jeg tar opp nå, for eksempel med minoritetsmenn, hvor vi ender ofte opp med å si at ja, men det må være noe galt med kulturen, det må være noe, men hva gjør vi som et samfunn? Hvorfor har vi ikke de da fritidstilbud for disse ungdommene? Hvorfor har vi ikke et godt, en god ramme rundt disse kidsa, gi dem et sted å være, i stedet for at de skal henge ut på gatene, gi dem mulighet til å bygge tillit til politiet, i stedet for at de oppleves hele tiden å bli stoppet uten at de har gjort noe. Jeg tror alt det henger sammen, og det et veldig komplekst bilde. Ofte så, jeg født og vokst på Holmlia, eller født på Akershus, da, men jeg vokste opp på Holmlia, og nå ser vi jo veldig mye av debatten som går på utenforskap og på Mortensrud med minoritetsgutter.
Og så sier de gutta, ja, vi bare står og henger på senteret, og så kommer politiet og stopper oss og lurer på hva vi gjør, og kanskje også ofte tillatt fra å ransake dem og hva enn det måtte være. Men hadde disse gutta hatt et sted å være, så tror jeg aldri vi hadde vært i den situasjonen heller. Så har man respekt for at politiet har en jobb å gjøre, men samtidig så har vi som et samfunn også en jobb å gjøre for å faktisk gi nettopp disse guttene et sted å være. Og så tenker jeg også, altså det, du satt jo som nevnt i dette Unge Dag-utvalget som skulle utforske de likestillingsutfordringene som både gutter og jenter møter fra barneårene og opp til voksenalder. Og det var jo et ganske politisk profilert prosjekt, hvor også daværende likestillingsminister Trine Skei Grande var stolt da, over det arbeidet som dere jo har gjort, som er et flott, en flott jobb. Men det har vært relativt stille, opplever vi, etterkant av dette, og spesielt når det gjelder innføringen av de tiltakene dere har foreslått. Det er jo også en økonomisk konsekvens ved å innføre likestillingssekretariat og drive opplysende arbeid og opplæring blant i barnehagen og sånt noe. Hva tenker du om, hvis det ikke kommer noe i statsbudsjettet om bevilgninger til, når det gjelder disse tiltakene, hva slags signal tenker du det sender? Jeg har lyst til å trekke det litt tilbake til noe som du sier som jeg synes er veldig interessant. Når Ung i dag-utvalget ble nedsatt, så var det en helt annen statsråd. Når den jobben ble gjennomført, så var det en annen statsråd, og i dag, når man på en måte skal implementere dette arbeidet, så er det en ny statsråd i den samme posten, holdt jeg på å si. Og det gjør jo at man kanskje ikke får en kontinuitet, man har kanskje ikke like stor eierskap til det arbeidet, men utvalget har jo vært det samme, det har jo vært de samme fagpersonene, de samme, hva skal man si, godt evaluerte forslag til tiltakene, altså man har gått mange runder her, og man har liksom tenkt så har gått gjennom før man har liksom gjort klar et stort, tjukt dokument. Og så er jeg litt redd for at, vet du, hvis ikke dette kommer nå i dette statsbudsjettet her, så er jeg faktisk litt redd for at da blir det lagt i skuffen. Og så har man bare et dokument som har ingen verdi, og et arbeid som man faktisk, ja, man har forslag til utrolig mange gode tiltak, men ingen som faktisk viser handlekraft. Så jeg er veldig redd for at det kan skje. Vi får rett og slett fortsette å ha troen på at likestilling står høyt oppe på agendaen hos nåværende regjering og regjeringen som kommer. Jeg vil si tusen takk til deg, Omar, for at du har stilt opp her i dag for å snakke om det viktige arbeidet du har gjort, både med Kjære Bror og med Unge Dag-utvalget. Takk for at jeg fikk være med. Vi har en liten kvast til deg da. Ja, så hyggelig. Apropos likestilling, de går rett til kona mi. Ja. Men tusen hjertelig takk for at jeg fikk være med. Tusen takk skal du ha. Takk. Ja. Nå har vi hørt fra Omar om Unge Dag-utvalget, og da over samme lest så skal vi da snakke om kjønn i barnehagelærerutdanningen og forståelsen studentene har av kjønn da. Innlederen som vi har med oss nå er på videolink. Og det vil være mulighet til å stille spørsmål til henne etter at videoen er sendt, altså i feeden under her, så det er bare å fortsette å sende inn spørsmål. Jeg tenker at vi bare sier vær så god til Ida. Hei, mitt navn er Ida Sivertsen, og jeg skal da presentere min masteroppgave på dette ferskvareseminaret. Først og fremst så vil jeg bare rette en stor takk til Mali Storbekken, som sendte en veldig hyggelig invitasjon i sommer med forespørsel om jeg hadde lyst til å presentere oppgaven min. Det var veldig kjekt, og sette veldig stor pris på å få lov til å presentere forskningen min. Som titlen da tilsier, så har jeg da sett på kjønn på barnehagelærerutdanningen, og litt nærmere om hvorfor jeg valgte akkurat dette temaet, så var det ved en tilfeldighet når jeg undersøkte hva jeg ønsket å skrive om i masteroppgaven, at jeg kom over en artikkel der det var diskusjon om å bruke kjønnskvotering for å få flere menn til å søke barnehagelærerutdanningen, og for å rekruttere flere menn ut i barnehagene. Dette vekket en interesse hos meg, som da resulterte i denne masteroppgaven, som jeg fullførte våren 2019
ved NTNU i Trondheim. Jeg tok da et masterprogram som heter Likestilling og mangfold, og har da sett på hvordan kjønn virker gjennom utdanningsløpet, fra rekruttering til faglig opplegg og barnehagepraksis i løpet av denne, i løpet av masteroppgaven min. Problemstillingen min er hvordan forhandler barnehagelærerstudentene kjønn gjennom studiet, og jeg har da i denne presentasjonen hentet ut et par sitat som jeg kommer til å analysere og fortelle litt mer rundt. Det er jo bare et lite innblikk av en veldig stor oppgave, men jeg har da også valgt å fokusere eksplisitt på spesielt de mannlige studentenes erfaring, ettersom jeg da følte at det også passet veldig godt inn for temaet til dette ferskvareseminaret. Jeg har besvart problemstillingen min gjennom 5 kvalitative dybdeintervju, der jeg har snakket med 3 mannlige studenter, en kvinnelig student og en foreleser. Og disse intervjuene har jeg da analysert ved hjelp av tematisk narrativ analyse, som vil si at jeg da ikke har fokusert på enkeltpersonutdrag, men sett fortellingene deres på tvers. Så har jeg da samlet dem i 3 ulike analysekapitler med forskjellige undertitler og temaer da, som jeg har samlet dem under. Og i og med at en veldig stor del av oppgaven min tar for seg kjønn, så har det teoretiske grunnlaget da selvfølgelig også tatt for seg kjønnsteori, der jeg har valgt å benytte Wester Zimmermann og Judith Butlers forståelse av kjønn. Så har jeg også inkludert Cornells maskulinitetsideal, ettersom jeg har flest mannlige studenter som jeg har snakket med, og det er en interessant forhandling som pågår parallelt med denne forståelsen av kjønn gjennom studiet, men også hvordan de mannlige studentene forhandler sin rolle som mann i et kvinnedominert studie- og arbeidsmiljø. I det første analysekapitlet så har jeg gått litt nærmere inn på hva som både var motivasjonen for studentene til å velge akkurat barnehagelærerutdanningen, men også litt tanker omkring det å velge en sånn kjønnsutypisk utdanning for de mannlige studentene spesielt. Og i det første sitatet så ser vi jo her at Per forteller at for han så handler det mye om å finne en jobb som ga noe mer tilbake. Han har jobbet flere år i en typisk jobb som ga høy lønn og karrieremuligheter. Så har han da skjønt at det er ikke helt der han føler han hører hjemme, og han ønsker en jobb så gir han noen andre verdier igjen. Og når han da begynte på barnehagelærerutdanningen, så fikk han en annen følelse av tilhørighet i jobben sin med å kunne bidra til omsorg og læring for barn, samtidig som han også sa at han var veldig interessert i pedagogikk, og følte at han fikk mer igjen, for han kunne se at barnet trivdes når han var ute i praksis, og det ga noe annet igjen enn bare det å ha økonomisk suksess, for eksempel på arbeidsmarkedet. Og dette er jo også en veldig tydelig utfordring til det hegemoniske maskulinitetsidealet til Cornell, der han gjerne tenker at menn skal aspirere etter økonomisk suksess, for eksempel. Men her viser han at han ønsker en mer omsorgsorientert jobb og vektlegger de verdiene. I det andre sitatet så poengterer også Svein dette med at det, spesielt for mange unge gutter, så er det gjerne litt tabu nærmest å velge å bli barne, eller å ønske å bli barnehagelærer når de er ferdige på videregående på ungdomsskolen, fordi at det gjerne enda er en del kjønnstradisjonelle holdninger til hvem som jobber i barnehage, og litt sånn stereotypiske forventninger til hva en barnehageansatt gjør, at det bare er kvinner som jobber der, det er lav lønn, og de skifter bleier hele dagen. Men når det er sagt, så har jo barnehagelærerutdanningen gått gjennom en profesjonalisering de siste årene, og nå heter det jo barnehagelærerpedagog, men det viser også at det er enda en del oppfatninger av hvem som jobber i en barnehage, og det er jo veldig typisk dette med å omtale en barnehageansatt som barnehagetante, for eksempel. Og så påpeker jo Per dette med at menn gjerne trenger å modnes mer til å ta et sånt valg enn det kvinner trenger, som også er veldig i tråd med det de andre studentene også fortalte, at de også følte de trengte litt mer tid på å vokse, på å vokse og modnes til å faktisk føler at de var klare til å ta dette studievalget, og da ha ansvar for omsorg for andres barn. Som også er veldig interessant, fordi det også som er veldig gjennomgående her, er at disse mannlige studentene skal på en måte
jobber mot et veldig feminint omsorgsregime, der de skal bevise at de kan utføre omsorg like bra som de kvinnelige ansatte, eller de kvinnelige studentene og medarbeidene som de da, medarbeiderne de har ute i praksis. I det andre analysekapitlet så har jeg gått litt mer inn på hva er det konkret utdanningen legger til rette for når det kommer til å inkludere tematikker knyttet til kjønn og likestilling. Da forteller jo foreleser det at de har forelesningstematikker om det, og i utgangspunktet så skal de jo inn i læreplanen på alle områder i utdanningen, men så er det ofte sånn at det blir opp til hver enkelt foreleser hvor mye de da vektlegger dette, og hvor mye de velger å inkludere dette i undervisningen sin. Og da kan det gjerne veldig ofte skli ut for de som gjerne ikke personlig og er engasjert i disse temaene, der en da gjerne ikke har dette like mye indre som andre forelesere har. Og det var også noe som jeg så igjen i NOU-en Gutterom og jenterom, at det er veldig forskjell på hvordan universitetene og høgskolene på landsbasis opplever at de da inkluderer disse tematikkene. Og det samme påpekte også studentene når jeg spurte dem om hvordan studiet vektlegger temaer knyttet til kjønn, for eksempel i oppgaver, så fortalte de også det at det burde blitt mye mer burde blitt obligatorisk. For ofte så kan de velge vekk disse oppgavene. På eksamen for eksempel så er det gjerne en type valgoppgave å skrive om kjønn, men så kan du veldig lett velge den vekk. Og det som jeg foreleser her poengterer er jo viktigheten av å oppmuntre studentene til å være kritiske og til å stille spørsmål til de etablerte holdningene som de gjerne har, og som de gjerne ikke alltid er klare over før de gjerne kommer da ut i praksis, for det er ofte en del selvmotsigelser der, gjerne i forhold til hva studentene tror de har av en pedagogisk holdning og en kjønnsnøytral holdning, og så kommer de ut i praksis, og så er det en del reproduksjon av de tradisjonelle holdningene til kjønn likevel. Og en annen ting som også, det er jo veldig positivt, for sånn som sitatene her viser, så er det jo dette med at studentene forstår at de skal opptre mest mulig pedagogisk nøytralt, men så er det dette uttrykket da for at det der er forskjell på gutter og jenter. De er biologisk ulike, sånn som Svein her forteller, men så uttrykker han også denne forståelsen av at samfunnet er med å påvirke det sosiale kjønnet, og barna blir sosialisert allerede før de kommer i barnehagen, med at de får blå klær eller rosa klær, og har en ganske sånn god idé om hva som er forventet av dem, både utifra hva de blir forventet av hjemme, og så når de kommer i barnehagen. Og så uttrykker jeg Per her dette med hvordan de da, som pedagoger skal gå fram og ikke legge føringer på hva barn skal leke med, og ikke anta at jentene vil leke med dokker for eksempel, men heller plukke opp det som barna har lyst til og ta det derifra. Og så er det jo uttrykken jo dette med at de skal vise at både de kvinnelige så vel som de mannlige ansatte i barnehagen skal være gode rollemodeller og vise at de gjør de samme oppgavene. Så her er det jo mange interessante tanker i spill og forståelser i spill utover hva rolle og hva påvirkning de har overfor barna når de da skal komme ut i praksisbarnehagen. Og møte med praksisbarnehagen viser jo også at barna har en ganske etablert forståelse av at for eksempel nå kommer det en mann inn, og sånn som Svein her sier at han ble klatrestativ for eksempel i den ene praksisbarnehagen han var. Og det er også noe som jeg fant igjen i tidligere forskning på dette, at det er et veldig typisk eksempel at menn veldig ofte blir klatrestative for eksempel ute i barnehagen, fordi at barna forventer at de tillater mer fysisk lek for eksempel. Og dette også henger gjerne sammen med for det at de er vant med at fedrene de leker mer voldsomt med dem. Og så har du jo også dette som Per igjen påpeker med at han også har opplevd dette med at han må bevise at han også kan utføre omsorg like godt som de kvinnelige kollegaene han møter og har ute i barnehagen. Men at det gjerne kan oppleves som at han må kjempe litt imot denne veldig sånn etablerte kvinnelige omsorgsregime. Så her ser vi at det møter med praksisbarnehagen, så møter de også barn som allerede har gjerne forventninger til de som menn, men også at
de hele veien parallelt skal på en måte forhandle og finne sin plass som mann i barnehage, og samtidig være gode rollemodeller for barna, og vise at de gjør de samme tingene som de kvinnelige ansatte. Så det er veldig mye i spill her da. En annen interessant, et par disse andre sitatene også er veldig interessante, for her viser det også hvor bevisste barna for eksempel er. Dette er jo veldig typisk med jentefarge og guttefarge for eksempel. Men i dette sitatet så viser også Svein hvordan han bruker sin kropp til å gå aktivt inn og utfordre barnas forventninger til kjønn, og viser at han som mann kan gå med rosa for å skape en reaksjon hos barna, og så blir det også en sånn læringsprosess hvor man prøver aktivt å gå inn og fortelle at det er ikke guttefarge og jentefarge, det er bare noe som samfunnet forteller oss at det er. Så han uttrykker jo igjen her denne forståelsen av at han kan gå inn og påvirke det sosiale skjønnet til barna, og utfordre det rollerepertoaret som de da har. Og det gjør han jo samtidig også selv med å vise at han er maskulin på en fleksibel måte. Men så kommer det også igjen til at gutter trekkes naturlig mot andre ting. Så det er også denne her, allikevel denne faste bevisstheten på at på grunn av at gutter og jenter er biologisk ulike, så trekkes de mot en ting og jenter mot en ting. Og veldig ofte så kan det jo være barn som krysser disse forventningene, men det er så etablert hva en forventer å se gjerne av en, hvordan en gutt skal leke og en jente skal leke, at en da gjerne ikke alltid legger merke til de barna som faktisk krysse over i det mer maskuline og det feminine, og da på en måte også reprodusere hele veien disse tradisjonelle forventningene, fremfor å prøve mer kritisk og legge merke til gjerne de som faktisk bryter litt med dette mønsteret. Og så poengterer jo også Per et viktig poeng her med at, for det er jo noe som kommer igjen i disse debattene om hva flere menn i barnehagen skal representere, at det er viktig at det ikke blir sånn at fordi det kommer mer menn inn i barnehagen, så er det de som skal dra i gang friluftsaktiviteter, være de fysiske med barna og spille fotball. Det er viktig å vise at begge ansatte, uavhengig av kjønn, gjør disse type aktivitetene, og at den heller må bli enige sammen med sine kolleger, hvem som gjør hva. Men det er jo positivt å vise barna at begge ansatte, altså både kvinnelige og mannlige ansatte, gjør disse type tingene. For da er en jo med å vise at det er en likestilt rollefordeling i barnehagen. Så da vil jeg bare avslutningsvis løfte frem et av mine hovedfunn da, i oppgaven min, som er det at flere menn i barnehagen ikke henger sammen med en mer likestilt barnehage. Det handler om kompetansegrunnlaget som studentene tar med seg, og det har vi jo sett i flere av sitatene her, at de har mange interessante refleksjoner som de har gjort seg, og de har en veldig mange viktige og gode forståelser av kjønn og hva rolle og påvirkningsfaktor de som da barnehagelærepedagoger har overfor barna. Og de har jo eksempler hvor de bruker seg selv, de bruker seg og kroppen sin, setter seg inn i en mer subjektposisjon overfor barna, for å aktivt gå inn og prøve å påvirke og utfordre barnas repertoar. Og det også er jo veldig positivt. Men så er det jo også det at mange av holdningene er gjerne også så etablert at den ikke alltid legger merke til at den allikevel er med å reprodusere tradisjonelle forventninger. Og det er derfor det er viktig med denne kontinuerlige, at den kontinuerlig reflekterer og snakker om disse tematikkene, og at det blir fokusert langsiktig og ikke bare som periodevise mål, for eksempel mellom kommunen og universitetene, som også NOU-en gutter og jenter om påpeker. Det er viktig at det også blir oppfølging på disse samarbeidene og disse fokusområdene. Og i tillegg så viser jo de mannlige studentene her at de både bryter med det kjønnsdelte arbeidsmarkedet, de velger en kjønnsutypisk utdanning, der de i tillegg da prøver å utfordre dette hegemoniske maskulinitetsidealet og vise at det er flere måter å være mann på, der er flere måter å være mann i barnehage på, og maskulinitet egentlig er et veldig fleksibelt ideal, men det kan også være krevende å bryte med disse normene, fordi jeg kjemper gjerne mot en del forventninger og syn på, spesielt som i barnehagen, da, hvor de da har dette omsorgsregimet som de skal prøve å bevise at de også
er like kompetente som de kvinnelige kollegene til å utføre. Så vil jeg bare igjen løfte frem at det er viktig med fokus på kritisk refleksjon på utdanningen, og at det kommer inn i flere utdanningsområder, og at det ikke bare blir sånn at de foreleserne som ser viktigheten av det å gjøre, er også engasjert i disse tematikkene, vektlegger det, men at det går inn i flere områder på utdanningen. Og så er det også viktig at da, når de kommer ut i barnehagen, for eksempel også i praksisbarnehagen, men også senere i barnehagen når de skal begynne å jobbe i barnehagen fast, så vil de jo møte ansatte som har ulik bakgrunn, og ikke alle som gjerne nødvendigvis har gått barnehagelærerutdanningen. Og da er det jo også viktig med faglig påfyll ute i barnehagene, og at det blir fokus på dette med å være kritisk og kommunisere, skape dialog, få disse tematikkene på bane, sånn at en kan sammen prøve å gå imot disse veldig etablerte forventningene og prøve å stoppe litt opp i mønstre som en gjerne reproduserer uten at en er helt klar over det. Da vil jeg bare si tusen takk for meg, og dette var igjen en veldig hyggelig henvendelse. Tusen takk til deg, Ida Sivertsen, for en veldig flott presentasjon av din masteroppgave. Det har kommet en del spørsmål, og jeg tenker at jeg tror ikke vi rekker å ta alle i dag, men jeg går igjennom et par av de nå, og så kan du, hvis du har anledning, svare i feeden i etterkant, så får du tenkt deg litt om også på noen av de aller mest kompliserte spørsmålene. Du sier jo gjennom prosjektet ditt at problemet etter din mening er at man i alt for liten grad har fokus på å undervise i hvordan kjønn virker i barnehagelærerutdanningen, og at man i større grad bør fokusere på å gjøre nettopp det. Har du noen eksempler på hvordan man kunne gjort det, eller hva slags tema man da kunne fokusert på? Dessverre så får vi ikke opp lyden din, Ida. Så vi får bare opp bildet. Men jeg vil uansett si, jeg vet at du hører meg i hvert fall, jeg vil uansett si tusen takk skal du ha for at du kunne komme her i dag. Og så håper jeg at du kikker gjennom de veldig gode spørsmålene som vi har fått inn under feeden her. Og så vil jeg si tusen takk til alle dere som har sett på og holdt ut med oss i dag gjennom alle disse tekniske vanskelighetene vi har hatt. Og for alle de velformulerte spørsmålene som vi har fått under her. Vi håper at dere alle sammen også følger med på vårt neste ferskvareseminar den 27. oktober, også digital. Denne gangen skal vi snakke om kroppsbildeforstyrrelser og megareksi, og så får vi også besøk av Lasse Josefsen.